Visste du at fylkeskommunen har ansvaret for 6800 kilometer fylkesvei og 250 kilometer gang- og sykkelvei? Fylkesveiene knytter innlandet sammen, og vi skal bruke 5,3 milliarder kroner på fylkesveinettet de neste fire årene. Vi bygger nytt, vi asfalterer, vi vedlikeholder, vi brøyter og strør. Vi utfører trafikksikkerhetstiltak, og vi sikrer våre veier og tunneler mot ras. Vi på 24-7 for å trygge våre veier for deg. Målet ingen hardt skade eller drepte i trafikken. Du finner mer informasjon på innlandetfylket.no.